Alright, hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag, folkens, så er jeg tilbake her inn på Minecraft. I dag så skal vi gjøre noe kjempeartig, for i en veldig, veldig lang periode nå, så har jeg hatt veldig, veldig lyst til å lage en video med Lucky Blocks. Og selvfølgelig så har jeg selvfølgelig lyst til å ha med folk, og da snakker jeg om Mitch Captain, eller Valde, eller Kaim Place, eller den som jeg er nærmest til kompisene mine. Men saken er det at Kaim Elias, han er ikke hjem. Mathias, ikke hjem, han er på ferie. Og Vegard dro i dag på ferie. Så da blir det ikke noe video med dem, beklager, ikke noe Lucky Block med dem. Så det skal vi ta i en annen gang, og det skal jeg love dere, vi skal få til det. Det kjente vi kjempeartig. Så, jeg er inne på en singleplay-verden her nå, med den her Lucky Block-modden, som jeg er veldig, veldig spennende på å teste ut. Jeg har faktisk ikke testet ut Lucky Block før. Jeg bare lastet ned modden akkurat nå, og så tok jeg også plasset ut den hele blokka. Vi skal teste ut dem. Her har vi Unlucky Blocks, de har minus 80 i sånn sjanse. Det er liksom en veldig stor sjanse på å få noe som ikke er bra. Og så har vi en Lucky Block som er null, den er neutral. Som vil si at vi kan enten få en bra, eller vi kan få en dårlig. Vi kan jo selvfølgelig få noe bra i en her også, men det er veldig liten sjanse for. Og så har vi en Very Lucky Block som har stor sjanse for at du skal få noe bra. Ok, så i alle fall, vet du, jeg tror jeg starter med Very Lucky Block for å se hva vi får her. Tar den første her nå. Oi, her fikk vi faktisk litt gear. Heroes Boots og Heroes Helmet. Protection 1. Ok, jeg synes ikke de var så veldig bra, men vi kan ta den på. Det er sweet. Skal vi se hva får vi her. Oi. One is lucky, one is not. Ok, det er 50-50. Høyre. Ja, supert, hva er det for noe? Lucky potion. Oi, ok, den var kanskje ikke så veldig lucky den her likevel. Skal vi se hva skjer resultatene her da. East, oh. Nei, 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 nei. Din eddikopp. Ok, vet du, jeg kan ikke gjøre det her, vet du. Ok, skal vi se hva jeg gjorde. Vet du, jeg vet ikke hva jeg gjør engang. Den eksplodert, tuller du. Lucky potion. Masse bøker. Dette var stille, ass. Dette var stille. Nå dør jeg, hvis jeg ikke gjør noe kjapt. Og var den her som var lucky? I'm wishing well. Maybe you should throw in a coin. Ok, en coin. Your death wish comes true. Shit, herregud! Shit, ass. Det der var syke greier, og nå dødde jeg og kom til en plass som jeg ikke vet hvor jeg er, for selvfølgelig satte jeg spawnpointet der jeg var. Så jeg er tilbake nå, og som dere sikkert ser, den der Death Vision, den expert seriøst nesten alle sammen. Lucky Blocks ble ikke ødelagt, så det er jeg egentlig ganske glad for, men nå må jeg faktisk ta og så hoppe opp her på blokka for å ta den neste. Og her får jeg en bue, ok, Heroes Bow med Power 3 Punch Infinitive. Jeg vet ikke at de er så veldig bra med her, altså. Vil ikke, oi, oi, nei, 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 jeg skal ikke dø, jeg skal ikke dø, jeg skal ikke dø. Nei, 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 nei. Og som dere sikkert ser, det er ikke bare Lucky Blocks, ser dere her. Her får jeg veldig mye dårlig også, faktisk. Nå begynner det å regne, det vil ikke ha noe av. Vil ikke ha noe regn. Skal vi se, ta vi neste. Her får vi masse gear, ok, det er jo kjekt. Ja, ja, det her var ganske kjekt da. Det var ganske kjekt. Ok, skal vi se, ta nummer to, oi. Nei, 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 masse hest da. Hva er det for noe? Og esla og mjul og hele pakka. Ok, baby Nora. Baby Nora vinn. Her kødde du. Oi. Fikk vi en baby? Hva er det for noe? Nei, vi fikk en baby. Vi fikk baby Nora vinn. Vi kjører på med neste Lucky Block igjen. Her får vi masse end portals. Ok, det trenger jeg ikke. Skal vi se. Her får jeg, her får Iron Horse Armor. Det er jo super da. Det kan jeg ikke plassere på her. Det må jeg plassere på hestene. Ok, men trenger ikke å gjøre det. Skal vi se til neste her nå. Og her får vi, oi, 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 oi. Masse, masse gear. Det er supert. Kongebra. Og her får vi Mr. Rainbow. Hva er det her for noe? Åh, det er så bra, vet du, det er jo konge. Ok, men yes, vet du, vi tar og springer tilbake, så skal vi ta alle de her lykkeblokkene som er nøytral. Da har jeg veldig stor sjanse på å få en bra, en veldig stor sjanse for å få en dårlig en. Vi bare tar og kjører på. Vi får en sponge, det fungerer jo feil det, så vet du. Ok, nydelig. Ta den her også. I'm wishing well, jeg håper ikke Death Wish igjen. Ikke Death Wish. Jo, Death Wish come true, nei. Slutt å expert hele landet mitt, eller alt det jeg har. Åh, det er så teit, altså. Det er så teit at den skal gjøre det der.
Ja, ja, vi kjører på med neste. Her får vi, oi, hva det for noe? Masse droppers. Her får vi en hero villager som vil sende oss, som vil selge oss hero stuff. Ok, det her jo supert da. Det her jo supert. Skal vi se, her får vi masse hay balls til hestene våre. Nydelig. Masse gull. Sweet. Og der får vi, what? Hva det for noe? Jeg må bare åpne det. Hva det for noe? Den løkkeblokken her, hva er det her for noe? Ok, det her tror jeg er en stor løkkeblokk. Ok, skal vi se, jeg skal prøve. Herregud da, herregud. Hvor mye eksplosjon da, hvor mye TNT det er dere løkkeblokkmånen her. Dette var egentlig ganske fett. Selv om den ødelegges masse, men dette var superfett. Skal vi se, Hables. Nedestar, det er jo supert, den heter sikkert Nedestar. Det gjør den, vet du, det er ikke noe spesielt. Og så tar vi den siste. Ok, tools, supert. Men nå vet du, nå tror jeg det virkelig er morra å begynne. For nå skal jeg ta alle dem her som er unnløkke. Så hvor mange ganger jeg dør, eller hvor mange TNT som du kommer nå, det er jeg mest spent på. Ok, jeg tar nummer 1. Der er en stor slime, og ja, vi død ganske fort av den der, ja. Skal vi se hvordan skal vi ta ut den der da? Skal vi se, stikk av. Skal vi se, har vi noe etter han får ta han? Da har vi ikke, men jeg håper han sikkert, ja. Supert. Skal vi se, ta nummer 2. Oi, en giant zombie. Herregud, den er svær. Den er diger. Det ser ut som vil attacke meg, så det går fint. Her også, ok. Den var løkket på disk. TNT, nei. Enda mer TNT, ja. Expere hele landet mitt, jo. Her også, fengsel. Ok, kom igjen. Haha, du klarte ikke det. Der er den kompisen, der klarte ikke du. Ok, det der fungerer ikke så veldig bra egentlig. Men da får vi egentlig bare ta oss og ødele dem her, Emilsa. Men det var egentlig litt kult da. Den her var egentlig ganske fet. Skal vi se hva står det her da. Look up. Ok, så skal du look up, ja. I see. Ok, ta neste. Og en stor lookup igjen. Kom igjen nå, vær lucky. Ikke vær noe. Nei, ok. Det er kanskje den samme hver eneste gang inne. Oi, det var lyn. Og der får vi en pinne. Hva står det på pinne her da? Er det bare en vanlig pinne, eller er det den som stod, den som creeper? Nei. Steike, den der var kraftig. Den der var en kraftig creeper. Ok, vi har tre unnløkkeblokk sted. Jeg er veldig spent på å se hva som kommer i de tre siste. Jeg håper det er en sånn skikkelig overraskelse, noe skikkelig bra. Skal vi se, look up. Den der igjen, jeg hadde ikke noe for å blokke over der, så Norvind var squashed by a falling anvil. Faktisk, så er falling anvils, siden det er to stykker. Og der blew up, ja, se her, ja. Det her er veldig mye død i dette spillet her, eller i modden her, for å si det sånn. Herregud, hvor mange ganger jeg dør. Ok, den siste, kom igjen nå, baby, kom igjen nå. Vis meg noe artig, noe bra. Well, there's your problem. Kødde du, hva, det er den siste. Ok, vet du, det var masse spennende i de løkkeblokset her. Hvor var det Norvind, baby? Den var kanskje dødan. Ja. Som dere skulle se, hele landet her er jo helt ødelagt, etter chat. Men jeg håper i alle fall du likte videoen, så det ble veldig kult om du kunne klikke igjen en tommel opp. Vårt vis en støtte, det gjør meg kjempeglad. Så får du, så hjertelig velkommen til å kommentere hva enn du ønsker. Jeg har så like hat, til. Jeg er sårbar, ok. Så det ble kjempekult om du kunne klikke igjen en klikk på abonner-knappen, ta og gjør det, og så får du følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Du ser brukernavn på skjermen nå, og linka er under i beskrivelsen, så ta gjerne og følg meg der. Så får du ha en riktig fin dag videre, og hvis du ønsker mer løkkeblokks, så ta og så legge en like, og legge en kommentar at du ønsker mer. Så snakkes vi i morgen med en ny video, ok? Ha det bra.